Det er ikke hver dag ordfører Sigmund Lier kaster jakker og tar seg et bad i arbeidstider. Men da han skulle markere at Haugaland Kraft bygger ut med sensorteknologi i distriktet og begynner med tysvær, tok han seg en dukkert med bukser på. Kaldt så det ut, okke som. Altid gode badetemperaturer i tysvær hvor du måtte være. Du kan i alle fall nå snart gå inn og sjekke i Aksdalsvatnet og i Dragaviko. Og målet må jo være at vi får det på rundt omkring i kommunen på våre flotte badestrender. Nå kommer sensorene som kan oppdatere oss kontinuerlig på ting som er kjekt å vite i nærområdet. Mast og bak deg på Alvan uten der har en viktig rolle i dag. Ja, det er veldig kjekt, for vi har bygd fiber for mange år siden opp til den masten. Og nå tar vi i bruk den til å sette opp et nytt nettverk med, der vi har sensorer rundt omkring. Og så er vi senderen opp i den masten vi allerede hadde her. Og dette åpner for mange muligheter. Ja, ja. For meg så jeg synes det er kjempegøy. Fordi IoT og sensorer, det er noe som jeg virkelig brenner for, og der er det uante muligheter for hva vi kan få til. Ja, da har vi laget en app hvor vi har ulike sensorer som vi bruker for å lage tjenester for tysvær. Da har vi badetemperaturer, lokale badetemperaturer i Aksdalsvannene og i Dragavika. Vi har ultralokale temperaturer, sånn at du kan se temperaturen eksakt ulike steder, og så har vi også trafikkmåling, så vi kan telle biler inn og ut av Aksdal sentrum. I tillegg så har vi oversikt over ladebilstasjoner, og vi har oversikt over hjertestartere, så du lett kan finne det på kart. Mye kjekt for folk flest, du kan altså sjekke badetemperaturen, og nesten temperaturen hjemme i hagen din på Frakaia. Ja, det kan du. Vi må plassere ut noen flere. Her kan vi plassere ut mange sensorer, da er det ingen begrensning. Så kan vi dekke hele Haugalandet. Det dreier seg om relativt små, billige sensorer som kan plasseres ut nesten overalt. De har batteri i seg, men det batteriet varer kanskje i 10-15 år, så de kan stå lenge. Så da kan vi lage nye spennende tjenester for innbyggerne i kommunene, for kommunene og for folk flest. Og så skal vi knytte dette opp nå i kommunens nettsider, og vi skal gjøre en del knytninger. Tysvær brukte ikke lange tid på å få en avtale med Haugaland Kraft i boks. Vi vil at folk skal stoppe i Aksdal. Hvor skal du lade bil henne, så kan du faktisk se hvor er det ledig lader, hvor kan du parkere for å gå og handle på det flotte kjøpesenteret vårt, eller hvor kan du gå på tur henne. Og når du går på tur, så kan du, blir du telt, og så kan vi ha oversikt over hvor mange som går på tur, hva tid og på hva måte. Vi kommer ut til oss og prøver ut noen nye produkter. Deriblant er det glatt fra Alvan ut Lio og ned. Er det fare for at bil kan skli eller noen kan dette og brekke lårhalsen? Da vil det komme meldinger på de som skal strøye om vinteren. Og så skal dere bruke det innad i kommunen på verktøy og litt sånn dyre ting som dere kan kanskje glemme rundt forbi. Ja, det er faktisk en mulighet. Da kan vi ha en sensor på hvert verktøy. Og da har vi kontroll på hvor er alt henne. Så er det en skal låne noe av en kollega som vet akkurat hvor verktøy ligger, for eksempel. Men det kan også brukes på utallige andre plasser i forhold til, nå er det masse pollen ute i lufta. Vi kan ha sensorer som måler dette, og folk da vet hva de har i vente når de kommer ut. Det høres veldig trygt og sikkert ut, og så blir det litt usikre tider for verktøy-tjuer. Ja, de må finne seg andre beitemerker og helst slutte med det der.